about your body. I know not everybody has got a body like you, girl. But I gotta think twice before I give my heart away. And I know all the games I play because I play them too. Oh, but I need some time off from that emotion. Time to pick my heart up off the floor. Oh, when the love comes down without devotion. What it takes to charm my baby, but I'm showing you the door because I gotta have faith. I gotta have faith because I gotta have faith, the faith, the faith. You gotta have faith, the faith, the faith. Yeah. Woo! Come here, party kid! Oh, yeah. Because you gotta have faith. Oh, yeah. Woo! Because I need some time off from that emotion. Time to pick my heart up off the floor. Woo! And when the love comes down without devotion, what it takes to show my baby, but I'm showing you the door. Because you gotta have faith. You gotta have faith. Because you gotta have faith, the faith, the faith. You gotta have faith, the faith, the faith, yeah. Takk skal du ha, Bo. Nå er det mange ting jeg har lyst til å si, og jeg har god tid, så jeg skal si alt jeg tenker på. For det første er det gøy å se at du har tatt på deg hele barnebilkolleksjonen og tatt på den på vesten din fra barnehagen. Det er helt topp. Og så lurer jeg på om du kan signere denne for meg etterpå, for det er jo et minne som jeg kommer til å ta med meg. Fordi at du har på en måte blitt en superstjerne på rekordtid. Ikke sant? Det er jo ikke uten grunn. For det du gjør på den scenen der, er en superstjerne verdig. Du er trygg, du er god, du elsker det du gjør, du stråler på scenen. Og vet du hva, det er bare... Jeg er så glad for at vi har deg i X-Faktor, for dette her er et helt eget nivå på. Tusen takk, Fredrik. Ja, og det er jo det som er så stilig med X-Faktor, Mo, det er jo at alle vi 4 dommerne har jo vært med på å oppleve deg og vært med på å velge deg før Marion fikk deg i gruppa si. Så Du tar på deg kreden nå? ja, litt av kreden skal jeg ta på meg. Jeg også. Fordi at det gjør det her konseptet annerledes enn andre. Vi har vært med, og vi er like spent som Marion nesten på hva du skal levere. Det er helt fantastisk. Jeg må bare takke deg. Du er jo en skjønn, vakker ung mann med fremtiden foran deg! Tusen takk, Glenn. Mo, jeg blir helt mo i alt som jeg har i knær og alt, for du er bare helt fantastisk. Knær og alt. For du bare leverer så sterkt, og du er så overbevisende og er så til stede at det er en fryd å se. Herlig. Tusen takk, Elisabeth. Vet du hva nå? Jeg skal rett og slett bare gi ordet til Fredrik igjen. For det er bare det som er greia. Forrige fredag sto Bettan, altså gikk nesten på Bettan og sto på siden der. Og så leser jeg et intervju i Dagbladet i dag med deg, og så snakker du om puppene til Marion. Det er et livet, mann! Det er ville tilstander som foregår på denne øvelsen. Nå føler jeg nesten at jeg er nødt til å stoppe Jan Fredrik Karlsen før han går inn på noe som passer i et annet program. Marion, er det noe du vil si til Nå meg? er vi ikke på show Jeg vil nå. bare si at det er en drøm å være mentoren din, Mo. Fordi at du vil det her. Du leverer gang på gang og øver og gjør det så bra. Tusen takk, mentor. Hvis du sa